Hei og velkommen til IKT PEDMOOC. Da var vi endelig i gang med studiet Vårsemesteret 2017 på Høgskolen i Østfold avdeling for lærerutdanning. Foran meg på skjermen min nå så ser du de 7 modulene. Og nå endelig så er vi ferdige med å revidere dette innholdet og kvalitetssikre det. Hvis du mot formodning oppdager noe som er feil underveis, så er det jo kjempefint om du gir en tilbakemelding, og så skal vi rette opp eventuelle feil så fort som mulig etter hvert som vi eller dere oppdager de feilene. Nå er det sånn at modul 1, IKT og læring, er jo den modulen som er nå i uke 3 og 4. I stor grad en egen studeringsmodul, der du leser pensum, ser videoer og presentasjoner, og svare på multiple choice oppgaven til slutt. Så er det kanskje en god del av dere som allerede har begynt på modul 2, digital studieteknikk, og nå kan vi fortelle at nå er endelig egenvurderingsoppgaven også publisert og er nå tilgjengelig i Canvas. Så er det modul 3, sammensatte tekster. Der er det jo sånn at den har en eksamensoppgave. Og i løpet av uke 5 så skal dere ha levert inn et utkast til denne eksamensoppgaven. Dette for at dere skal komme i gang med arbeidet med eksamensoppgaven. Vi har erfaring fra tidligere at det lønner seg å komme i gang ganske tidlig. Fra og med fredag i uke 3 så er vi i gang med å gi tilbakemeldinger på de utkastene til tekster som dere har levert. Så nå har vi startet med jobben, men det er altså ganske mange som vi prøver å gi tilbakemeldinger. Noen vil kanskje få se OK, dette ser bra ut, kjør på. Andre vil kanskje få en litt mer utfordrende tilbakemelding, at ja, du kan sikkert gjøre det sånn, men det hadde vært lurt å tenke på sånn, sånn og sånn. Og dette er jo bare et utkast fra vår side, en slags veiledning, så du kan velge å ikke ta til hensyn de kommentarene vi kommer med, men vær klar over at det er sensorene som skal bedømme eksamen din, som kommer med disse tilbakemeldingene. Det er Ilka og Espen, og også jeg som fagansvarlig, jeg kommer også til å være inne og gi en del av de tilbakemeldingene til dere. Det var på sammensatte tekstmodulen. Modul 4, digital dømmekraft, den er nå også helt ferdig. Og senest søndag i uke 3, så vil modul 5 og modul 6 også være klare. Og allerede nå så er også Flipped Classroom-modulen ferdig, og den ligger klar og ute. Vær klar over at også i Flipped Classroom så ligger også eksamensoppgaven ute allerede. Jeg blar meg litt nedover på siden. Det er superviktig at alle ser denne videoen som heter introduksjonsvideoen. I den videoen så får du det meste av praktisk informasjon som du trenger for å gjennomføre dette studiet. Kall det gjerne introduksjonsforelesningen. Så er det Facebook-gruppa vår som er viktig at alle er inne på. IKT PEDMOOC 2017 på Facebook. Det er der dere kan stille alle spørsmålene som dere vet. Og så er det inne i Canvas, som dere kan stille spørsmålene, så hvis vi går opp her på diskusjoner, så går dere inn under diskusjoner, og så stiller dere spørsmål til den relaterte modulen som du jobber med akkurat der og da. Se, nå har vi allerede i uke 3 har vi passert 100 spørsmål og kommentarer inne i modulen om sammensatte tekster, og Ilka og jeg, vi har vært inne og laget en oppsummeringsvideo, som vi har lagt ut både på Canvas og på Facebook-gruppa, som vi oppsummerer og prøver å svare tydelig på de mest frekvente spørsmålene dere studenter har kommet med til oss. Tilbake til hovedsiden vår igjen i Canvas, så er det sånn at nederst her så finner dere semesterplanen, og den skal forhåpentligvis gi dere en god oversikt. Og vi anbefaler dere å følge progresjonen vår. Noe er anbefalinger, andre datoer som dere ser av planen her må følges. Da gjenstår det bare for meg å ønske deg lykke til med IKT PEDMOOC 2017. Håper det blir et flott semester både for deg og meg.